Patrick Garo. Sondre Paps, for faen. Jeg mener, hæ? Det må være gøtt. Du kødder? Det er pre-recorder. Ja, jeg har sett den forrige videoen. Da satt du akkurat sånn her. Du satt akkurat sånn her som sist. Den jente der, hun er faen fucka. Ja, vet du hva? Siste gang jeg pratet med henne, så holdt jeg på å... Du er den der fyren som snakker om køm. Nei, jeg tok kveldtak på henne. Det er som å si en YouTube-video. Men det er ikke dag nå. Det er lys der, og det er mørkt her. Det er pre-recorder. Ja, men jeg husker det at når hun sa at hun hadde streiket meg... Jeg vet ikke om det er kønt. Når hun sa at hun hadde streiket meg i refholdet... Ja, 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 men det stemmer. Ja, ja. Hva faen skal jeg gjøre da? Jeg vet ikke, stappen langer rett oppi. Nei, jeg vet ikke faen, stakken langer den oppi. Hva er det styrt i en lenge du kaller den? Nei, jeg klarer ikke å ha det. Jeg visste du. Oi. Konnichiwa. Jeg tror ikke jeg hadde sånn effekt på hjertet. Det skal jeg ærlig innrømme. Ja, jeg må kle på meg. Jeg blir jo bekymret. Det jeg mest bekymrer er hvor gammel jeg er. Du snakker på kraften. Hallo. Jo, hvorfor er du så fett og rødt hos deg? Fordi jeg har på litt lys. Det er sånn, hva det heter der i Amsterdam? Der jeg har vært. Red Light District. Red Light District, ja. Og så det er, når jeg ser på det nå, så er det sånn akkurat flashback fra Amsterdam med Red Light District. De der må være tvillinger. Er det tvillinger? Om vi er tvillinger, ja. Kan dere tenke hva den andre tenker? Ja. Pesselur. Seriøst? Ja. Var det? Ja. What the fuck? Hæ? Du. Kuk. Ja! Kuk! Skål for deg. Hei, det er greven! Ja. Og han igjen da. Ærlig spørsmål, hvor mange ganger runker du om dagen? Vet du hva? Jeg har vært en yrkesrunker av dimensjoner. Jeg er dårlig å runke. Nå for dagen. Ja. Så det blir når jeg gidder. Når gidder du da? Gjennomsnittlig. Åja, heia. Hei, damer her, herregud. Åja, herregud, jeg trodde det bare var du. Nei, det er bare du som runker. Bare meg som runker? Ja. Jeg var liksom pornoavhengig. Porno? Også, men nå prøver jeg liksom egentlig bare pull it through da, og komme ut av det. Hva du mener med pornoavhengig? Altså, det var ikke at jeg ikke kunne runke ut porno, men det var liksom problemet var at jeg klarte meg ikke en dag uten porno, skjønner du. Du trenger ikke å runke med porno når du har det her kvinnfolkene med deg. Nei, det er søstrene dine. Søstrene dine? Jeg er ikke bekymret. Hei, ja. Er dere brødre? Faen, andre ganger. Jeg skulle ønske det, men nei, vi er bare veldig gode venner. Du driver med TikTok, ikke sant? Ja. Er ikke du da? Hvor gammel er dere? Hvor gammel er dere? Jeg spurte først. Jeg er 28. Hæ? Ikke mer? Jeg tar det som et kompliment. Åh, gjør det. Åh, nei! Hva han heter? Hva er katt? Er det katt her? Åh, så fin. Han har en hjerneskade. Han bruker å tisse under skjenga, og så bruker han å gå inn i veggen. Åh, stakkars katta. Han er fedd sånn. Ja, det er litt sånn som han gjendor. Han bruker også å gå i veggen og pesse. Jeg bruker å pesse under skjenga. Ja. Fri av klara. Hallo, tykker jeg var ikke ukrainsk? I kjavagn den gråse knekkenbroten for meg. Jeg tror nei. Du gutt, med vart? Er du på TikTok? Åh, du! Stopp.
greven? Hallo? Et puss, så er det borte. Er det mulig? Nå er det tenking på baddies. Verden, Karre, vi ser bare deg. Ja, nei, jeg er ikke på Ome-TV nå. Jeg er ikke på Ome-TV nå. Så dere bare... Åh, ja! Herregud! Om jeg er dritings, ja. Ja, ja. Ah! Det her vi skulle ha vært... Jeg pisser meg ut! Herregud, bytt skjerm, Patrick! Jeg ser det jo nå! Herregud! Det betyr bare at jeg har ikke drukket nok. Jeg har ikke drukket nok. Altså, jeg er jo ædru. Det er jo det som er problemet. Du er ikke rart jeg sitter her og er ædru. Hva er det som skjer? Litt godt i kakke. Spannere, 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 både. Han David har fucka opp. De diskuterer garra hvor liten kuken min er. Og han David skulle fære å få seg en høn, the man down. Jeg skal være på Ome-TV til jeg finner et voksent menneske. Det kommer jeg sikkert aldri til å oppnå. Sånn som dem. Dem er jo fra Drammen. Okay. Det var for tidlig bra for å leke da, dok! Doktor Greve, har dere også en runkefyr? Ikke det, doktor Greve? Sa du at han var en runkefyr? Nei, nei, nei. Faen, det er ikke fem på. Hvem er det? Faen. Har du ikke sett han? Han er på TikTok. Vent da, vent da, vent da. Det er feil. Du ser et bilde, dumme jævel. Hvem faen er det? Du ser jo at det er et bilde, din dumme jævel. Vent da, vent da, la meg se det. Han snakker sånn nordlending. Sånn som nei. Han snakker sånn nordlending. Kan du si noe? Kan du bare si noe morsomt? Du er så morsom du snakker. Kan du bare si noe morsomt? Det er ikke noe sånn her maskin. Du er ikke noe morsom å si om hele debatten. Hvor dere er ifra? Nittedal. Nittedal? Nittedals venner? Altså dem som fyrer fyrstykker? Ja. Seriøst? Er dere klare over at dere har... Altså, dere er ansvarlig for hele livsøkonomien til Vats... Nei, til Båtsfjord. Oppe i Nord-Norge. Vi har mennesker der som vi kaller for Nittedals venner, fordi at... De setter fyr på huset sitt med deres fyrstykker. Og så får de igjen på det, for det på forsikringen. De setter fyr på huset sitt og bare, oh wow. I guess something happened. Og så bare, wow. Og de kaller vi for Nittedals venner. Hva som skjer hvis jeg velger her? Skal jeg velge Russland her? Hei. Hæ? Hvorfor møtte jeg på deg? Jeg er jo i Russland. Jeg tror jeg skulle møte russere, ikke? Se han der da! Здорово! Нихуя у тебя усы! Ичабайн и грусы! Кнекенброт en пиме! Салам алейкум! Ska vi gå på tysk da, så har vi finne han der? Ja, ich glaube! То суть на Норвегия, не на Иружный, но ты икат! Hæ? Er dere tysk? Deutsch? Ja. Deutsch? Ja. Ich habe einen großen Knäckenbrotenpimmel. What does it mean? What does it mean? Tell me. Hello. Hello. How are you? Where are you from? From Germany, and you? Germany. Can you tell me what does this mean? Ich habe einen großen Knäckenbrotenpimmel. Who told you that? What does it mean? Tell me! I got a very big dry bread dick. Seriously? I'm gonna type it incorrectly. So, ich habe einen großen Knäckenbrotpimmel. As someone who's teaching German in, like, high school classes, I feel absolutely ashamed for saying this here right now. But, you know, it has this, you know, this pronunciation of a Norwegian thing. I love this. Ich habe eine große Knäckenbrotpimmel. Koi!
Dead mouse. Det er Walmart, Dead Mouse. Hvorfor har vi ikke vært på tysk OMTV før? Derfor. Norwich! Haaland! Erling Haaland! Haaland! Now teach me some in Norwich. Hva er det første spørsmålet? Ja, ja. Din hestkuk. Din hestkuk. My man. It means horsecock. Hey! Horse cock, man! Shut my horse, Schwanz! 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 Schwanz in my arsch! Nah! Mein arsch! Mein arsch! Nein! Naughty, naughty! Kartoffelfleischwurst! Kartoffelfleischwurst! Ja, Kartoffelfleischwurst! Deutschland, Rammstein! Ja, Rammstein!